4, 3, 2, 1, kjør! Oi, tre venstre, lang, 60. Fire høyre, lang, nyper, 30. To venstre I veidelen, lang, 30. Fire høyre, halvlang, nyper til 33. Til tre venstre, halvlang, 50. Seks høyre, 30. Til tre venstre, 50. Fire høyre, 100. Fem venstre, nyper til 4,50. Lite krøn, fem høyre, 200. Fem høyre som åpner til fem venstre, 60. Dobbel varning, smal bru. To høyre til to venstre som åpner. Tredje. Fem høyre over lite krøn, 150. Seks høyre, 50. Til fire venstre, 80. Fire høyre. Til fire venstre, 100. Tre høyre, nyper, 120. To venstre, halvlang, 120. Seks høyre, 50. Til seks høyre over krøn, nyper til 520. Varning, fem høyre til to venstre I veidele. I omgående, fire høyre, nyper til tre. Fem høyre over grønn. Her fem høyre over grønn til fire venstre. 80 til tre venstre. Pekte etter dem, da. Bare vinka. Fem høyre over lite grønn til fem venstre, 100. Fire høyre, til fem venstre, over krøn, 200. Klem på. Lite krøn, 100. Til fem høyre. Fem høyre. Ja. Sen fire venstre, 80. Til tre høyre, 80. Fem høyre, 30. Og en lang grøn, 80. Varning, fem venstre, fem høyre til to venstre. Over brua, Erge? Over den brua, ja. 50. Hva hun går å ta her I der? To venstre I veidele. Over grøn, seks høyre, 50. Tre venstre, 100. To høyre, over krøn, 30. Tre venstre, krøn, omgående, seks høyre. Fire venstre, krøn, 30. Med fire høyre. 80, krøn, 20 til tre venstre, over krøn, 30. Til fire venstre. 30 til to høyre. Sein tre venstre, 30. Over smal bru I omgående tre høyre, 30. Til tre venstre. Til to høyre, nypen litt over krøn. 30.
6 venstre over lite krön, nyper 4. 50, 4 høyre. Over krön 30 til 2 høyre. 3 venstre over krön. 4 høyre over krön, 80. 6 høyre, nyper til 3 over krön, 120. 2 venstre. 2 venstre. Krön 30 til 5 venstre, 30. Til 3 venstre over krön, 60. 4 høyre, åpner til 3 venstre. Lite krön 20 til 4 høyre, 30. 3 venstre over krön, 2 høyre over krön. 2 venstre over krön. 4 høyre, 100. Lite krön i omgående 5 høyre, 30. 6 venstre over langt krön, 6 høyre, 30. 4 høyre. 3, nei, 4 venstre over krön, 80. 4 høyre åpner og nyper 3, langt over 2 krön. Nyper 3? Nei, bare over, ja, nyper 3. 4 venstre over 2 krön, 30. 3 høyre, ikke kutt, 60. 4 venstre, 100. Klipp opp, klipp opp, klipp opp.